Her er jeg, Olav G. Helland Fela. Og den var det onkelen til pappa som hadde. Han var en god spillemann. Men han døde dessverre. Jakob. Jakob Ysternes heter han. Ja. Så denne fela den for til tante og til pappa på Voss. Mm. Den lå lenge i kofferten uten å bli spilt på. Og vi var egentlig veldig interessert i å kjøpe denne fela, men fikk ikke. Helt begynte å komme litt i aviser og litt på TV. Da fikk jeg kjøpe også. Men det var for tante til pappa, hun trengte en nytt kjøkken. Så da skulle hun ha 30 000 for denne her på slutten av 80-tallet. Og det betalte jeg. Ja. Vi spilte inn alt. Spilte inn alt på oppdrag til dans, Anna hver helg. Kanskje hver helg. Og så fikk jeg kjøpt denne her. Og så hadde Båge også. Døllingbåge fra han Sigbjørn Bernhoft Osa. Den kjøpte jeg av Knut Hamre. For 12 000, tror jeg. 12 000? Ja. Oi. Så det her er ikke noe kjimt som... Vi spilte den inn hele greia. Hæ? Vi spilte den inn hele beløpet. Ja da. Vi hadde ikke noe lån på det. Nei. Koster spillet har du en felle? Ja, det koster penger.